Har du noen gang lurt på hvordan du egentlig skal holde grepet i frontbøy? Da har du kommet til riktig video i dag. Jeg heter Silje Marella, styrkecoach for jenter, og du er her fordi at du har lyst til å lære å trene riktig, og du har lyst til å få mest mulig igjen for tiden du legger ned trening, naturligvis. Og i dag er det treningstorsdag, og vi ser på frontbøy-grepet, fordi at du må først og fremst ta grepet på plass før du gjør alt annet. Det som er litt hemmelighet med grepet i frontbøy, det er at det ikke er hendene dine som skal holde stangen oppe, fordi du blir mye mer sliten enn beina dine. Så det handler om å finne et sted hvor stangen kan hvile, uten at du virkelig må bruke masse krefter i armene dine. Og det første grepet jeg vil vise deg, hvor du bare legger et par fingre på stangen, veldig lett. Du skal holde rundt den, men legg den veldig lett på stangen. Og så presser du skuldrene fram og albuene inn, sammen med hverandre, og sånn. Og så presser du de litt opp imot taket. Og da vil jeg kun løfte stangen av. Den er nært halsen, men ikke så ille at du ikke klarer å blåse eller pust. Det er en fordel å ha masse pust når man trener, ikke sant? Samtidig så er den ikke så langt ut at den triller ned når jeg trener. Grep nummer to, det er det som heter kryssgrep. Du presser armene dine fremover, og så legger du en hand over der og en hand over der. Igjen, press albuene opp mot taket, og løft av. Klarer du å holde albuene oppover under hele bevegelsen, eller under hele øvelsen, så vil ikke stangen til forover. Bare et lite bonustips helt på slutten her. Personlig er jeg veldig opptatt av at du har kvalitet på det du gjør, i stedet for at du bare gjør det just because det står på programmet. Så hvis du, la oss si at det står 10 eller 12 repetisjoner, at du skal kjøre det med frontbøy, og så merker du allerede på repetisjon nummer 6-7 at du har lyst til å gå fremover, og at stangen blir veldig forover tung. Stopp øvelsen, ta deg en liten pause, og så kjører du resten av repetisjonene når du har fått hentet det litt inn igjen. Mye bedre det enn å bare pace på, bare for at, just because. Det var dagens lille video, jeg håper du fikk nytte av den. Kom deg gårde, test den ut. Og så ses vi på en ny treningstorsdag allerede om en uke.